Hei, og velkommen til nye sendinger i Verdal Lokal-TV. Her i vekka skal vi igjen opp på Hagesenteret på Stiklestad og få oss noen gode råd om høstplanting. Stiklestad Hagesenter. Jeg heter Rune og skal lede dere gjennom den sekvensen her da. Som du ser så er det høst oppe her. Det er veldig mye fine høstplanter. Det kan være mye nye spennende sorter her. Og det er en del tradisjonelle. Vi har lyngen. Erika har vi. Vi har pyntekål. Mange fine sorter. Tenkte jeg skulle demonstrere litt i dag. Må lage noen fine høstgrupper i noen krukker som vi skal pynte opp litt med. Det skaper litt trivsel. Da tenkte jeg skulle demonstrere en kanskje litt utradisjonell gruppe. Vi må prøve noe annet. Vi skal ikke bruke tuja riktig bestandig. Og da tenkte jeg skulle vise dere litt til den plantene jeg skal bruke. Vi har den der. Den er artig. Det er et dragetre, eller en cordyline, som er meget tålbar. Står lenge utover, tåler en del frost. Skal ikke garantere at den berger gjennom hele vinteren, men den står i hvert fall ganske lenge altså. Andre planter jeg tenker å bruke lamme, det er noe gras. Pyntekål må vi bruke. Pernettia, den har kommet for fullt. Den har vært med nå da i en 3-4 år, cirka. I hvert fall vi har hatt den. Den er kjempeartig. Den er holdbar. Og så har du en annen den som har bær på seg, og det heter Galtera. Noe annet norsk navn har jeg vel egentlig ikke. Den er holdbar og artig plante. Så da begynner jeg først å ha oppi litt lek og kula. Og jord må vi bruke selvfølgelig. Bruke god næringsrik jord da. Den bruker jeg den som en mettplante. Få litt høyde på gruppen nå da. Fylle inn mer jord. Den synes jeg var skikkelig lekker da. Gras begynner å bli mer og mer populært. Det kan brukes fra tidlig våren og til langt utover vinteren. Det finnes i mange forskjellige høyder og fasonger. Så bruker vi pyntekål. Den kjenner jo de fleste av, den er jo halvfør den også. Tåler jo minusgrader og finnes både som lilla her, og den finnes også som hvit. Jeg tenker å bruke lilla her da. Jeg synes at det er litt fint å bruke farger som går igjen litt grann. Nå har en lillan som går igjen litt igjen planten, og både i krukka og det blir litt fin effekt av det da. Likens en pernettia nå har bær som går i den
lilla og rosa tonene. Parnettiene kan faktisk berge over hele vinteren hvis man planter dem i bedd og sånt da. For da blir det lettere for dem å berge enn om de står i krukkesonen. For det blir veldig utsatt. Fyller vi på med jord. Sånn. Og så synes jeg det er litt fint å dekke med mosse da. Når det er åpen jord. Det heller jo litt på fuktigheten. Den tørker ikke så fort ut heller da. Den er en gruppe som må ha jevnt fuktighet. Da har jeg den som er første eksempel jeg tenkte å vise i dag. Da er den ferdig. Var den stille, eller? Så setter jeg den igjen. Kan nok få se litt på den. Så må jeg selvfølgelig vattne den nå etterpå da. Nå tenkte jeg skulle lage en annen variant. Da bruker jeg en sånn litt avlang trekasse. Det går veldig mye sånn, litt sånn jordfarga enn krukka når jeg bruker. Jeg synes det er litt fint. Ellers er det jo bare å ta det en har da. Man trenger ikke å gå til innkjøp til nye krukka. Man kan jo tømme ut mye krukka med der man har sommerblomster og sånt nå da, vet du. De er sikkert litt sliten, vil jeg tro. Det er greit å freske opp dem litt. Og så er det veldig greit at man bruker frostsikre krukka da, selvfølgelig. Som ikke blir sunnspekt. Den er jo i trekast, så den er jo grei. Den fryser ut sunn. Her er den også en artig plante. Den er en einer, faktisk. Med litt blåskjært i. Den er ikke så stor den heller. Veldig nett plante. Her er den litt på siden der. Så du må få sammenplantningen til å balansere litt da. Den her bruker jeg en fargalyng. Fargalyng er blitt ganske populært. Finns på det i blått den her, ser du. Og flere farger har vi jo. Du kan jo få den fargen du vil, hvis du er veldig opptatt av å få rett fargen. Den der. Jeg skal bruke en galtera oppi der. Veldig fin den plantene, for den fyller til veldig godt oppi krukkaen. Den ser litt frodig og bongende ut. Den må bong. Den må bli så det monner litt. Der. Der bruker jeg også litt mosse. Den kan jo også dekke med andre ting, selvfølgelig. Den kan jo dekke med litt fin sten, for eksempel. Eller pyntebarsk finnes jo. Mosse, det har jo de fleste han tilgang på. Den kan jo bare hente mosse ut i plæna, for eksempel. Som ofte så har jo folk mosse i den. Og den var litt nett da. Så jeg plasserer den oppi der, jeg. Da var det en. Artig innslag. Den setter vi det igjen. Skal vi se, her har jeg jo laget noen på forhånd da. Her er jo i kørg da, med en pyntekål oppi.
Eføy og Lyng, da. Holdbare saker. Det er nede i krukken med hebe oppi. Jeg har ei der òg. En hebe. Det er små vintergrønne planter. Finnes både i gråtoner og med større blad og forskjellige former. De er dvergaktige og fine. Her har vi bare lagt noe grenitt og prydeple oppi. Og så er to trekkfugler oppi, så det passer. Denne er en plante som må tåle frost, men om den berger vinteren over, det er ikke sikkert den gjør. Så skal den være sikker på å berge vinteren over, så må den ta den inn og oppbevare den frostfritt. Men den tåler en del minusgrader. Gjør den. En annen ting jeg tenkte jeg skulle vise dere. Det er så mye fine høstplanter nå. Hen måtte jeg bare ta fram, for det er en beinved. Se hvor artig den fruktene er på den. Og den er kompakt, blir ikke stor, egner seg i litt store krukker, kanskje på en stor veranda. Blir veldig rund og fin krona, da, og får kjempefine høstfarger etter hvert nå. Så den er jeg veldig glad at jeg bruker den mye sjøl. Finnes både uten den stammen her, og den finnes som en busk, da. Så de er artige. Andre ting òg er jo en Det er jo en lønnetrean, da. Det er jo en fin høstplante. Den begynner jo å få helt knall røde høstfarger etter hvert nå. Den òg er fin å bruke oppi krukka, altså. Og gjerne på veranda, da, for det er jo mange som begynner å ha veranda nå. Eller i bed. Så den blir ikke stor, altså. Så kan vi, hvis vi går litt bak fram her sånn. Her er det da en syrinhortensia. Det er jo en plante som blomstrer på høsten. Akkurat her er poda oppå en stamme, så den blir som et lite tre, da. Den finnes òg som busk. Det vil si at da er den uten stamme og får greinene langt ned, da. Blomstrer kjempelenge. Begynner jo da i slutten på juli, utover august og september, og går over i rosa helt til slutt. Den står på lenge utover høsten. Den må egne seg i krukka. Det var litt av det som en kan gjøre på hen til året. Da. Jeg syns det er viktig at vi ikke gir oss ennå med trivsler og plantinger. Det er mye fint å være mellom nå òg. Pynte opp på trappa og på hagebordet ennå en stund. Det er kjempefint å gjøre det. Takk for meg. Mangfoldstreet heter et spesielt tre som har vært på rundtur i Verdalen. Og nå har turen kommet til servicesenteret i Kinogården. I dag er vi på servicekontoret i Verdalen, dit vi har flytta et tre som står bak meg her, som kalles for mangfoldstreet. Grunnen til at det er et tre her, det er det at året 2008 heter mangfoldsåret. Og for å få vist hva mangfoldet, så er det veldig viktig at alle som har noen tanker om det, får henge en lapp her på treet og skrive hva er dette her for noen ting. Vi skal ha ei spesiell markering her i Verdalen neste uke. Altså fra den 22. til 26. Det kaller vi for mangfoldsuka i Verdalen. Da skal alle som har noen ting de ønsker å bidra med, få vist sitt mangfold innen sitt spesielle område. Torsdag den 25. skal vi ha en mangfoldsscene.
på Minsås plass. Og der skal folk opptre ifra frivillige organisasjoner i Verdalen. Både voksne og barn. Det er også fra kulturskolen. Som skal bidra med sine ting. Og vi har en velforening som skal stille på catwalk sammen med innvandrerundervisninga i Møllegata. I Møllegata har vi folk fra ca. 20 forskjellige nasjoner for tiden. Og for å få et samarbeid så skal vi da få vist nasjonaldrakter fra Norge og drakter som kommer fra det landet som representert nede i Møllegata. Mangfold, det veldig mange forskjellige ting. Et mangfold kan jo rett og slett være kvinne og mann. Det jo to forskjellige. Og vi kommer fra forskjellige land. Vi har forskjellige språk. Og vi kan forskjellige ting. Jeg kan noen ting, men det mange ting jeg ikke kan. Som noen andre kan. Og det er så fint at hvis vi får vist hva vi kan, og kan nyte godt av hverandre, så får vi til en bedre verden. Det er det vi tror som skal bli resultatet av dette. Og da henger noen lapper her som viser hva folk mener at mangfold er. Noen har skrevet på denne lappen en større rikdom og utnyttelse til det beste for fellesskapet. Det er noen som har skrevet. Og noen har skrevet at mangfold kan være kultur. Mat er også kultur. Språk. Noen skriver religion. Det er klart at vi har ikke samme religion alle, og ikke alle har religion heller. Sånn er det. Og det treet har vært på forskjellige plasser i Verdalen. Det har vært på Amfisenteret, Varehuset Domus, Bobyen, og nå har det da endt opp her. For her er servicekontoret rett innom, og så har vi NAV på den siden. Og de kontorene betjener mangfoldet som finnes i Verdalen. Og utifra det så synes vi det er fint at vi avslutter treet sitt liv her. Du ser, det har ikke noe mye blad. Du skulle nesten tro det var vår når vi ser på det nå. Og det kan vi vel sette sånn symbolsk, ok? Det er en ny vår for treet som viser mangfoldet, som skal vise oss vei til å få til et enda bedre plass å bo. Verdalen er en god plass å bo, og vi har jo det som heter bolyst i Verdalen. Det er jo faktisk en pris, og for å få til bolyst for folk, så er det viktig at vi tar vare på det mangfoldet som finnes på alle forskjellige områdene. Vi har da, som jeg sa, flere lapper, og alle er velkommen hit for å skrive hva de tror, eller mener, eller føler at et mangfold er. Det har også vært en konkurranse om å skrive en slags stil, skrive en fortelling. Det er det ungene som gjør, opp til 19 år, og kan legge det oppi her. Og så blir det en pris for den som blir plukket ut av juryen for det beste innslaget. Unger som ikke skriver, som er litt mindre enn det, de får lov til å tegne. Gjennom tegning og kunst kan du også vise et godt mangfold. På engelsk har vi skrevet What means diversity to you? På norsk, hva betyr mangfold for deg? Skriv en lapp, heng den på treet, og så sier vi takk. Velkommen på mangfoldsscenen, og vær så still, prøv om du kan delta på mange andre ting som foregår den vekka som vil bli annonsert. Det er hjertelig velkommen alle ihop. Vi har vært på malekurs hos kunstner Per Olav Olsen. Og her var det et og annet tips å ta med seg for den som har en liten kunstner i magen. Det som jeg ser nå til å begynne med her er at hvis du ser avstanden fra lånlinja
de på originalen her nå, ikke sant? Og så ser du ut til kanten, konturen bakpå underarmsmuskelen som kommer over her. Ja. Så avstand litt for bred. Men nå, jeg skal trekke inn på skyggene, eller på... Altså, jeg ville ha flyttet, først og fremst ville ha flyttet konturen i bakkant her nærmere den lånlinja her. For hvis du tar et kontrollmål nå med den andre snora, sant? Og så ser du derifra og ut dit, så vil du oppdage at herifra og ut dit blir for langt. Ja. Ergo så må konturen flyttes innover. En annen ting måtte jeg se på er at det også da blir for bred avstand mellom lånlinja der og til konturen på skyggen. Ja, men da er det bare å legge skyggen lenger dit. Ja, sant? Så når du flytter innover den der nå, ja. Så kommer du nærmere den her også med den der. Så da får du rettet opp avstanden der. For at hovedinntrykket er at underarmen begynner å bli litt for bred herover. Ja. Ergo så må du flytte, og det ser du, det kan du lett kontrollere ved å se ifra lånlinja. Ja, men det skjer på en kvinne. Ja. Ellers så, så kan jeg jo si at du må se litt mer på den konturen her. Ja. At du må prøve å se en gang til hvor den handleddsbeinet går inn akkurat der. Og så kommer den litt krappere inn, så du får, som du ser her, så er den litt mer knekk på den enn hva du har. Her går det liksom som en sånn, du får en sånn... Bue. En sånn generell bue som går sånn, men hvis ja. Du faktisk tar et øyeblikk og observerer litt, så kommer den inn litt mer ned her, for den da går litt mer ut sånn. Og da får du faktisk med et par streker, og så bare lagt inn enda litt mer anatomi på den. Så, sånn at den får litt mer spenst i seg. Hvis du sammenligner den toene der. Så ser du at, og så ser du at konturlinja her er veldig svak, så du kan prøve også å være veldig fin på handa når du legger inn den. Så du prøver også å treffe kvaliteten på den med samme. Ellers da, så kan vi si at du ser at du har en svak halvtone som kommer her, som jeg også er med på å beskrive muskelspillet som går i armen på den. Sånn. Jeg tror du kan, hvis du er veldig lett på handa, så prøv også å få inn den med samme. Så du får den på plass, for den hjelper deg også å se tegningen, ikke sant, hva du skal gjøre videre på. Så vil jeg ha sjekket bredda på den, for den virker å være litt for lang. Og nå er du i den fasen sånn midt i tegneprosjektet, at det er den fasen her, at det blir mest retting og flytting på ting, ikke sant. Til du får ting litt mer på plass, og det blir mer solid, og så når det er enda litt mer solid, så begynner du å gå inn litt mer på modellering og ferdig, mot ferdiggjøring, kan du si da. Men det er liksom, det er noe, det er liksom det mest flytting, så du må, som et summarum da, så skal du få den litt smalere, her, og så undersøker du en gang til linjekvaliteten nedover her. Og jeg kanskje også ville ha vurdert å sjekke avstanden fra loddlinja og så ut til knoken på pekfingeren der, at den kanskje kommer litt for langt ut. Hvis du ser i spillet, så kommer knoken her. Du har konturen på handbaken der, så har du knoken, og den kommer litt innom den der, nærmere lånlinja. Så du kan godt komme inn en liten millimeter med den også. Ellers så ser det veldig bra og solid ut, så jeg tror at hvis du jobber med det, så vil ting begynne å dette mer på plass også. Skal jeg ikke bare, sånn når jeg er ferdig, skal jeg bare ta og begynne sånn sikkerhetssjekk med, og med den andre loddentråden der? Ja, den kan du jo bruke som en kontrollsak, ikke sant? Hvis du tviler om en proporsjon eller sånn, så tar du den bare bort på, og så måler du. Ja, det er jo bare, når jeg er ferdig med den prøvene, skal jeg bare forbe hele tegningen og sjekke kontrollet. Bare se om det er noe mer som... Ja, det du kan først gjøre er å ta spillet, og så ser du godt i spillet. Du kan ta for eksempel 5 minutter. Og så bare stå og se i spillet, og så flytt blikket frem og tilbake og se hva du greier å ta med det blotte øyet. Men står du helt fast, så tar du frem snora. Ikke sant? For da får du trenet opp det med observasjonen, ikke sant? Med sammenligning av form og så videre. Ja. Så det anbefaler jeg at du prøver først. Greit, en annen spørsmål i tillegg? Nei. Nei, men du har litt sånn så du kan jobbe da, med det. Jo, jeg har et spørsmål. Ja. Se på den der, går opp igjen. Det er for mye bue på min nå. Det her lurer jeg litt på, for det skjer noe som jeg ikke så siste år. Ja, hvis du ser på den her nå, så er den ganske flat her. Ja. Så er den ganske flat her over også. Det blir på en måte... Så hvis du går over den en gang til, så ser den ut som at... Jeg snakket jo om at den her var for bred, ikke sant? Ja. Noe som må resultere i at den her kanskje kommer litt for langt ut. Ja. Så hvis at når du flytter inn denne her, så vil du komme inn en del med denne her. Ja. Og du vil få minsket den bulken der som du snakket om.
Det vil automatisk rette opp når du må inn med den uansett. Så ofte er det sånn i tegningen at når du retter på en ting, så får det en sånn dominoeffekt at det automatisk retter seg opp en hel haug med andre feil i tillegg samtidig. Så det veldig snedig sånn sett. Ja, nei, men ellers veldig bra. Så. Lykke til. Ja, Eivind. Skal ta en rask gjennomgang her. Hvis du stiller den, du må være litt mer forsiktig. Ja. For de setter jeg over her litt på avstand nå. Sånn, og så ser jeg at de myser litt på dem. Så hvis jeg sammenligner det inntrykket jeg får ved å se på den, med den, så blir den litt for mørk. Ja. Det betyr at de litt overmodellert. Overmodellering betyr at du lager valørene litt for mørk i forhold til hverandre. Mm. Så hvis du, men formmessig, plassert og teknisk, hvordan du plasserer dem inn, det ser helt greit ut altså. Men jeg vil bare råde deg til å lette opp trykket litt på dem, så de ikke blir så tydelig. Du må myse godt med dem før du vurderer. Det lett nok på hånden. Ja. For at enhver valør som du ser inne her, de har et rangeringssystem internt i forhold til hverandre. Altså som, du har skyggen som mørkest, ikke sant? Så har du en mørk halvtone her som nærmer seg den, men ikke helt. Det fortsatt forskjell på dem. Så har du de aller lyseste her oppi. Og de står på en viss måte i forhold til hverandre, ikke sant? Og det er samme forholdene internt som du skal gjenskape der. For at alt her kan være perfekt tegnet, men hvis valørene blir enten for mørk eller for lys i forhold til hverandre, så vil du ikke få den samme effekten, du vil ikke få den likheten som ellers. Selv om tegnene stemmer aldri så bra, altså. Mm. Så du deler opp tegneprosessen, kan du si, i to kategorier. Du har tegning, altså den konstruksjonsdelen, må tegne formen rett, men så har du også det med å vurdere valørene opp imot hverandre. Så da må man mye skott med vann og tenke seg nøye om. Og det er aldri verre enn heller at hvis at du faktisk gjør det litt for mørkt eller for lyst, så enten så legger du litt mer bly, eller så tar du litt av og prøver på nytt igjen. Mm. Så da hører du lov med den. Ja, for eksempel. Det for eksempel. En annen ting som du nå kan jo begynne å tenke på det her stadiet her, er linjekvaliteten. Ja. Som går på at enkelte områder i konturen er veldig lys og, kan du si, delikat på en måte. Ikke sant at den her for eksempel er artigelig lysere og mykere enn for eksempel det som kommer nedi her. Mm. Her er den veldig kraftig i forhold til ellers på den. Så prøv å få med deg de forskjellene litt mer nedover. For nå ser den her like kraftig ut nesten hele veien. Så for eksempel her så vil jeg lette den opp litt og beholdt litt mer kraft inn der. Og så helt myk her og litt mer kraft der. Jeg ser du har begynt å jobbe så vidt med det, men fortsatt så virker i hvert fall den her litt for... Ja, litt for tydelig. Prøv å se litt mer på kvaliteten på det. Det gjelder også den konturen på halvtonen som kommer oppover her. Kanskje litt for brutal. Formmessig, tegnemessig, så er det ikke så veldig mye å si på det egentlig akkurat nå. Det ser veldig solidt ut. Så du kan jo kanskje prøve å begynne å få inn litt av den valøren som ligger oppå selve stenplata her også. Så du får den. Du ser du har i rundt tæren, så har du noen lysområder. Ja. Så prøv å få inn dem samtidig. Mm. Yes. En annen sak er at du kanskje kan vurdere da, hvis du har lodlinjen over her. Mm. Så prøv å vurdere om ikke den skal kanskje litt mer rom her imellom. Så det er snakk om å kanskje gå ut litt bredda på en blyantstrek også. Bredda på en blyantstrek, det kan holde. For på avstand så vil det utgjøre ganske stor forskjell. Så. Bare ha det i bakhodet, men jobb litt med det jeg sa, med linjene og så valgjørene. Ja, greit. Yes. Det kan vi ta nå, at sist nå vi var her, så snakket vi da om hvordan du varetar verktøyet, altså blyanten. Ja. At jeg vil ha minst et par centimeter spiss på den. Ja, den er for kort. Du får jo fortsatt litt kontroll på den, for den er veldig fin å spisse frem på her, men hvis du får den litt lengre, så får du gjort litt mer med den, for så slipper du også helt så nærme inn med. Har du mer kontroll? Du har mer kontroll på den da. Men det tar jeg etterpå. Ja, den er grei. Yes. Skal vi se, jeg må ta et raskt overblikk her, og så se hva vi legger an. Ja. Vi jobbet jo sist med formen på å spesifisere nærmere hvilken form de skulle ha hvert enkelt skygge. Ja. Mm. For det er veldig viktig at de får sin form. Og hvis ikke skyggen er solid nok i formen, så får du heller ikke
Du får kanskje et inntrykk av den der, men den vil ikke bli helt lik liksom, som er oppgaven her består I, og så trener du opp blikket til å få en ting så nøyaktig som mulig, ikke sant? Så, det som jeg foreslår at du tar en ekstra kikk på, spesielt den her. Og så går det til deg, der den kommer litt for mye sånn, og så går den sånn. Men hvis du ser litt på den, så går den mer sånn, så kommer den ut sånn, og så får den litt mer flat. Og så der, ser du? Den blir litt flatere. Ja, litt flatere innen, ja. Ja, så jeg vil ha lagt inn en litt... Litt mer firkantig, ja. Enkelte plasser. Du kan nå begynne å legge inn litt av halvtonene som kommer rundt her, som beskriver muskulaturen I kjakanbånd. Og så har du en ganske bred halvtone som kommer opp her. For at hvis du begynner å legge inn noen av de tonene her inne nå, så får du litt mer av dere... Litt, enda litt mer av uttrykket på. Ikke sant? Så det jeg mener at du skal gjøre, at du tar en H-blyant, så spisser du den skikkelig. Og så når du, måten du legger den inn på, at jeg ville ha skravert den inn. Sånn som dette her. Litt I gangen bare. Men samtidig som du skraverer, på en måte tenkt samtidig som du skraverer, på en måte, okay. at du observerer den formen her, så nøye som mulig, mens du skraverer den, så du vrir blyanten I den retningen som du ser formen går. For da får du inn tegninger samtidig som du får inn tonen. Og da slipper du å blokke inn den først, og så fyller den etterpå, men du slår to fløer med en smekk, men så tegner den inn samtidig som du skraver den på plass. Tegner den inn og skraver den inn, ja. Skjønte du det? Kan du være så snill og se litt på halspartiet? Ja, du har gjort en rettelse der, ja. Jo, det ser ganske mye bedre ut, men en ting. Den delen her, som kommer ned mot den høyre siden på den, ja. Ligger artselig mye lavere ned enn det punktet der. Hvorav til deg, ja. Så legger de noen lunge på samme nivå. Det skjer han nå. Så du må... Skjønte du? Opp på den ene, og litt ned med den andre. Ja. Jeg ville egentlig ha sett på at du skal ikke flytte den der noe lenger ned, men heller komme opp her. Får du fortsatt litt å gå på her, og hvis nødvendig, så får du bare komme opp et lite hakk med den der. Okay. For den var kanskje litt for lavt ned, for den kommer ganske høyt opp I forhold til den igjen, ser du. Den kommer ganske høyt opp I forhold til den. Ja. Så hvis du bare strammer opp den litt der, så kommer det opp litt der, så får du litt mer den. Ja. Effekten med at den går mer sånn, for det er ondt så blir den helt bedre. Ja. Så du jobber med det. Jeg ser det godt når du sier det. Du jobber med det. Samtidig som at du begynner også, så vidt også. Det gjelder også de andre halvtonene I rundt her. Og du behandler dem på samme måte. Du skraver dem inn, men håp blir annet. Samtidig som du prøver å få inn formen på dem så nøyaktig som mulig. Så kommer jeg med neste runde, så kommer jeg også og ser på det. Ikke? Ja. Den greit på nå. Yes. Takk skal du. Lykke til. Ja. Skal vi se. Da har jeg gått runden. Helt fullstendig. Så nå får de da et lite rom, sånn at de kan få jobb litt selvstendig med det. For at mesteparten av det som foregår her er jo at de går ut og veileder, men samtidig så er det også veldig viktig at de får tid til å jobbe med det jeg snakker om. For dette her er stort sett noe som i høyeste grad man lærer seg selv ved å trene på det, ikke sant, og praktisere, og så videre. Og min jobb blir da, kan du si, å følge med at de ikke tatt av sporet, og veileder dem og gir korreksjoner når det trengs. Så nå har jeg gått rundt en runde, og så tar jeg en pause, og så går jeg litt sånn rundt omkring etter behov da, og så skjer. Og hvis det noe ekstra utover det, så sier de ifra. På Stiklestad har det vært spennende utgravinger, og vi fikk med oss arkeologen på Stiklestad for å høre hva som egentlig har skjedd. Ja, da står vi oppe I Hallheimsmarka og kikker sørover mot Stiklestad og nordover mot Løkstadsvatnet. Og den ryggen som vi har her, akkurat I søringen av Løkstadsvatnet, jo en morenerygg som lagt opp I slutten av istida, av de store isbreene som da dekket området. Og oppå her så har det I lang tid vært en ferdselsvei, som har gått øst-vest I bygda. Og det har da vært sånn at folk som har bodd her I området, de har da lagt gravminnene sin langs den veien oppå kammen her. Det betyr at det haugene som etter hvert ble lagt opp her, de ville vises godt når folk for eksempel kom roene langs vattnet, eller at folk da gikk langs veien oppå ryggen her,
eller for folk som da ferda, som gikk ned i bygda her. Alle ville se gravhøgene veldig godt, og bortover ryggen her er det da etter hvert 60 gravhøger. Det gjort en del undersøkelser bortover her, og den første undersøkelsen var gjort av Carl Rygg i 1870. Carl Rygg var for øvrig Norges første arkeolog, og sommeren 1870 så hadde han med seg en gjeng med folk og undersøkt 19 av de 60 gravhaugene som kjent oppå her. I de fleste så fant han ikke noe interessant. Det var vel de 6 av de haugene at han registrerte materialet som han syntes var viktig. I et par av de haugene som ligger lengst bort, der fant han blant annet en del fine sølvspenner med gullforgylling, og han fant også romersk glass. Veldig eksklusiv ting å finne. Og det kan tyde på at de som da bodde oppe på Hallheim her for bortimot 2000 år siden, at de var veldig rik. Det er mulig de produserte jern som de selgte nedover til romere eller germanere, og at de da fikk gull og glass tilbake som bytte for det jernet. Gravfeltet bortover her er brukt over en lang tidsperiode. Det er sånn at helt borterst på feltet her så befinner seg et par store steinsirkler. Store ringer med stein, og så er de fylt med stein, og så er det da, har det da vært flere gravkammer i den steinsirkelen. Og de viser seg å stamme fra ca. År 50 til år 100. Altså de er over 1900 år gammel, og ble da grovinne bortpå der i romertid. Men det er også funnet grave og utstyr her i området fra vikingtid, altså fra 800-900-tallet. Så betyr at feltet her oppe på Hallheim var i bruk i hvert fall 800 år, kanskje så lenge som i 1000 år. Og de gravminnene vi har oppe her, de er jo automatisk freda. Det vil si at ingen får lov til å komme og grave i gravhaugene her uten at de er kvalifisert for det og uten at de har fått lov til det. Og vanligvis så vil man jo se at de haugene her ligger helt trygt, for her skal det jo ikke bygges noe vei, og her skal ikke bygges noe havn, i hvert fall ikke noe havn, og ikke noe skole eller sånt. Men så er det sånn at enkelte av haugene her er i ferd med å bli ødelagt av naturen selv. Det ligger et stort grustak rett bortpå her. Og et par av haugene er i ferd med å rase ut i det grustaket. Og spesielt en av dem har blitt en del skader. Haugen er 20 meter i diameter den ene veien, men andre veien er bare 16 meter i diameter. Så det tyder på at ca. 4 meter allerede har raset ut. Og derfor så har da Vitenskapsmuseet bestemt at midlene i år som går til sånn berging av kulturminner, de skulle da brukes oppå her. Så derfor er det gjort en graving rett bortpå her. Det er jo sånn at når det er forskjellige kulturminner som en vet om som er i ferd med å gå tapt, så finnes det en liten pott på Vitenskapsmuseet sitt budsjett. Det er sånn at de får penger fra Riksantikvaren for å ta vare på sånne trua kulturminner. Faktisk får de da hele 200 000 i året. Det er nok til å grave en liten grøft. Og det er det som er gjort her. Det kom folk fra Vitenskapsmuseet for å grave langs raskanten her, for å se om det var ting som var i ferd med å dette ut i grustaket. Og det de faktisk så da, med en gang de begynte å grave, det var at det var jo en del stein inni haugen her. Og akkurat her jeg står nå, så var det en stor samling med stein, og det viste seg etter hvert at her hadde du da et gravkammer. Her var imidlertid ikke den opprinnelige grava i haugen. Det finnes sannsynligvis en gammel grav inni hovedkonstruksjonen her. Og når den hadde ligget i noen år, så kom de da tilbake hit og skulle grave ned en person ut i kanten av den gravhaugen. Det kalles da en sekundærgrav, fordi at den kommer i ettertid. Og vi kjenner jo til andre graver oppe i området her, for eksempel oppe på Lundskammen, at der var det en gravhaug med opp til 10 forskjellige begravelser rundt omkring i haugen, over en periode på flere hundre år. Og sånn viser det seg at det er akkurat denne haugen her også. For når de grov bortover her, og kom til den steinpakninga her, så var det også et kammer, og oppå kammeret lå det en steinhell. Og når de løftet av den steinhella, så kunne de da greve ut selve det kammeret inni her, og det var fullt av brente bein.
Det visste seg at den personen som var begrovet her, var da kremert rett i nærheten. Og utifra det som ble funnet i lammet, det brente beinene, så kan vi se at det var en meget velstående person. Det er tydelig at hun som ble gravlagt, hun var da lagt på bålet i sin fineste stas. Hun hadde med seg en flott kam, hun hadde med seg en fin hårnål, kanskje var håret henne sett opp. Og hun var da lagt på et bjønnskinn. Kanskje var pakket inn i bjønnskinnet, det vet vi ikke, men hun lå på et bjønnskinn. For det var nemlig også sånn at i den samlingen med brente bein og beinkam og nål, så ble det funnet 15-20 bjønnklør. Og det er jo fascinerende at det var faktisk det hun ble gravlagt på da. Men det som var den virkelig flotte gjenstand her i det kammeret her, det var et sølvsmykke, et forgylt sølvsmykke med veldig flott dekor. Dette var da en spenne som hun hatt på drakten sin. Og utifra den veldig flotte dekoren, så er det mulig å tidfeste det smykket veldig nøye. Det er nemlig sånn at vi kjenner til det mønstret fra en del svenske funn. Og der finnes de akkurat rundt år 400. Kanskje fra perioden 375 til 425. Altså en 50-årsperiode rundt år 400. En sånn sølvspenn som dere der, det hadde funnet bare ett eksempel på tidligere i Trøndelag. Det ble funnet på Inderøya for ca. 100 år siden. Så det vil si at det er et ganske sjeldent og veldig interessant funn. Her lå det gravkammeret. Og den hella som ligger her, det var da den hella som lå i bottene av det gravkammeret. Helt i bottene. Og etter hvert nå når vi får området oss litt, så skal vi bygge opp kammeret sånn som det så ut, sånn at folk som kommer hit og kikker skal se akkurat hvordan det så ut. Jeg nevnte jo at denne røysa er en sekundærgrav, altså den er sett ned i utkanten av en gammel haug. Og når den grava er fra ca. år 400, så må jo haugen være enda gamlere. Og vi har sannsynligvis funnet et eksempel, funnet deler av den opprinnelige grava. For her kommer det frem en steinsirkel. Du ser det ganske stor stein som ligger bortover her. Og den sirkelen forsvinner jo da bare inn i kantene her. Og det er sannsynlig at det er en stor runding som går gjennom hele haugen, og at du i sentrum av den ringen vil finne selve hovedgrava. Den primærgrava som ble lagt ned her i utgangspunktet. Og den er jo da sannsynligvis fra romertid, altså en gang på 100, 200, 300 år etter Kristus. Det eneste vi vet er at den er gamlere enn den grava fra ca. år 400. Herre skal ikke undersøkes noe mer nå i år. Kanskje så vil det bli funnet midler til å grave ut resten av haugen etter hvert. For det er jo for gærlig å lette en stor, interessant haug stå halvveis grov i. Men kanskje så får den bare ligge i fred for at vi nå har stoppet farene for at det skal rase ut interessante ting i grustaket her. I helga var det Mamma Mia-show i Folkeparken, og her fikk ABBA-fansen en fantastisk opplevelse. Svein Edvard, enda en gang står du i bresjen for et arrangement via Verdal idrettslag. Har du tall på hvor mange? Nei, det har jeg ikke noe tall på, men jeg har vel holdt på i ca. 20 år. Og en gjennomsnitt på 3-4 arrangement i året, så det blir da noen.
Hva er det som er drivkraften din? Nei, det er jo at vi får til overskudd til å drive idretten, særlig blant ungdom. Så jeg trives med det, både med for fotball og for handball. I kveld har du skaffet litt spesiell underholdning. Kan du fortelle litt om det? Ja, jeg var på en, hva det heter filmen? ABBA-filmen. Og så på den og fant ut når jeg kom ut der at denne var så trivelig musikk, og jeg liker musikken selv. Så tenkte jeg må gå an og få til en fest ut av denne. Så da tok jeg litt kontakt med Inge Svensson i banken, og så sette vi oss ned og surfet litt på nettet, og fant at det var et sånn ABBA-show da, som gikk og gått på Beitostølen, tror jeg. Så ringte vi dit, og fikk tak i Kåre, den Frank Visur og dem da, som har vært på Beitostølen. Og så ringte jeg dem, og fikk da napp på at de har en fredag ledig til oss da. Så det her blir ABBA-musikk for fulle mugger? Det er ABBA-musikk i to stive timer. Det er ABBA The Journey, som det heter da, det er å reise til ABBA fra 74 til 82. Så de tar sjangene kontinuerlig fra starten til slutten. Filmen går jo for fulle hus nå på Verdal Kino. Hva er det som gjør ABBA så stor? Nei, det er fengende musikk, synes jeg da, og gjør deg glad hele tiden. Så når du går ut av filmen, jeg har sett den to ganger selv da, så går du glad hjem. Og det håper jeg at folk er i dag også, de går henifra. At de går glad hjem og har hatt et trivelig opplevelse. Jeg tror det er et kjempeorkester vi har på besøk. Don't stop the rock.
har gått på stadion med stor deltagelse og idrettsglede i høysetet. Orange mob gathered in the square across from the jail. Young Billy watched them from the cell and felt his courage fail. Bill swore he wasn't guilty, but the evidence was plain. Tomorrow he would go on trial for killing Mary Jane. They shouted, "Thief, prisoner Harding, we're gonna have a lynching party. Hang him high, watch him die for killing Mary Jane." Closer to the jail, excitement all around. The deputies kept moving back, afraid to hold their ground. Then a young girl cried, "You coward!" But the lynch mob surged ahead, dragged young Billy from that jail, and soon the kid was dead. They shouted, "Thief, prisoner Hardy, we're gonna have a lynching party. Hang him high, watch him die for killing Mary Jane." The weeks went by and no one spoke about it anymore. Seemed to see the wreath bells and mother hung up on her door. Then one night they dragged a ragged hobo from a train. He confessed he was the one who killed young Mary Jane. They shouted, "Thief, prisoner Hardy, we're gonna have the lynching party. Hang him high, watch him die for killing Mary Jane. Gonna hang him high, watch him die for killing Mary Jane. Gonna hang him high, watch him die for killing Mary Det var det vi hadde denne vekka. Tips oss gjerne om ting som skjer i hverdagen. Too much in love.